Klokka er kvart på ni, og jeg er på vei til Nydalen. For de av dere som følger meg på Instagram, så vet dere det her. Men for de som ikke gjør det, gjør det forresten. Men jeg skal være med på Skal vi danse i dag. Jeg skal da være en av Victor sine bakgrunnsdansere. Jeg var så utrolig livredd når han spurte meg, og jeg spurte inn til Markus og bare... Jeg kan ikke gjøre det her, jeg kan ikke gjøre det, men fy faen så gøy. Fordi jeg var så livredd for at alt skulle gå gærent, og at jeg skulle ødelegge Victor. Fordi alt i alt så leder Victor. Det er så sykt kult. Og da har jeg vært så angstete og bare sånn, ikke faen jeg vil ødelegge for han liksom. Men det er det som skjer nå, det her blir en lang dag. Men vi skal være på Nydalen hele dagen. Og etter programmet er ferdig, så er vi invitert på afterparty til Sten og Strøm ved Jan Gunnar Solli. Eller et eller annet. Ja, ok. Fordi det er sånn all-star week, så det er mange kjendiser som skal være med i Skal vi danse. Altså, de som har vært med før. Så det blir jævlig stas. Men nå må jeg løpe til bussen. Fy faen, er det mulig? Det er jo fuckings Oslo-maraton i dag, så bussene går jo ikke der de skal gå fra. Det som er så dritt er at bussen min er opp den lange bakken her. Ja, så jeg gikk jo opp hele den, ja, og sto og ventet. Så snudde jeg meg mot rutetabellen og bare, Oslo-maraton begynner i dag. Er det mulig? Victor, hva skal vi nå? Nå skal vi vei ned i gangen og strekke og tøye litt før vi skal ha kamera gjennomgang av hele nummeret. Fordi nå er vi alle for en gang skyld, og det er ganske kult. Det her, det har vi ikke vært hele uka, faktisk. Her er det bøy og tøy. Vi bøyer og tøyer. Det så knekker. Oi, hjelp, ass. Hva er det? Ble det plutselig real, da? Ja, det har jeg ikke, ass. Jeg har ikke noe kontrakt. Shall we dance? Får vi se oss selv. Og Guriland. Men sjekk, vi eier dansegulvet da. Jeg må lengre ut etter siden. Det er superstar uansett, Dorte. Det er! Ja! Kan du ikke bare ta den one-pissen? Nei, vær så for... Nei. Det som er litt sykt er at vi fikk vite at vi er først på scenen. Ja. Nå så er vi på vei til Storosenteret. For jeg skal kjøpe meg... Stem på fem! Jeg prøver å vlogge. Jeg er tom for foundation, så det er det som skjer nå. Og så ble alle med. Ja. Så nå sitter vi på jordbærpikene, og alle har fått seg mat. Er deg? Eller jeg og Kristoffer. Vi fikk ekstra maten til Victor og Agnete. Det bare renner fett fra... Hvorfor spiste ikke du resten? Fordi det var så fett. Og så har jeg fått kjøpt meg foundation og deodorant og dry shampoo. So, here's the outfit. I'm a hoe, as always. Nå skal vi gå og øve. Kantinemat, hva synes du, Bea? Var det godt? Ja. Hva er det for noe? Skillinggryte, var det det? Skillinggryte? Oh my god! Jeg kjenner ikke å høre musikken i gang, vet du! Vi måtte bytte venterom, men det er helt ok. Du har begynt, ja. Har du fått på deg tissetrusa? Nei. Nei, den har jeg ikke fått på. Dansetrusa? Ikke den heller. Amalie skal få dansetrusa.
Det er hyggelig. Skal du ha dansetrosa? Jeg vurderer det, for den der jukkinga. Det er en slags verden, vil jeg be. En veldig bra en. Alle sammen, kan vi bare ha et minutt siden hvor vi tenker om hvor heldig vi er? Ja, nå skal vi på generalprøve. Og det... Ja. Hjertelig velkommen tilbake til Skal vi danse. Her er det All Star kveld. Ja, da en hel gjeng av gamle Skal vi danse legender er tilbake for å hjelpe årets dansepar. I hvert fall forsøke å hjelpe årets dansepar. Og nå er det... I dag er jeg så sykt heldig å ha med meg 6 gode venner og 6 av Norges største youtubere. Lagt oss gå helst på dem. Kan ikke dere introdusere dere selv, Amalie? Nå begynner showet! Ja, dere, da var det done deal. Hva synes dere? Hvordan synes dere det gikk? Det var så gøy, herregud! Ja, Ole? Og vi ligger... Hei! Er du helt død, eller? Ja, det var godt å bare lære seg litt tilbake. Så langt ligger vi på topp. Ja, sammen med Isabel. Det hadde vært veldig gøy om den der pikk-tatueringen din hadde synes. Nei, men det har vært sykt gøy! Og vi har fått masse tilbakemeldinger, og... Skal vi danse sende oss meldinger neste år, please? Ikke send en melding, send meg en melding. Men under generalprøven så hadde vi 2 danser, eller 2 gjennomkjøringer. Og første gjennomkjøringen synes jeg at jeg klarte det skikkelig, skikkelig bra. Mens andre, da bare turra jeg, så det var litt dumt. Men nå under selve dansen så gikk det dritbra, så det er jeg glad. Gjorde du noe feil? Ikke på den selve, tror jeg. Det bare så veldig dumt ut med den. Å ja. Men du gjorde noe feil, Agnete. Ja, jeg gjorde sånn her litt for tidlig. Men det går bra. Så vi sitter her nå og venter på at pausen skal gå over, holdt jeg på å si. Det er en halvtime igjen, og så er det 2 par igjen som skal danse. Etter det så er det full party på Sten og Strøm. Jeg har ikke spist noen ting i dag, fordi jeg har vært så nervøs. Så nå kan jeg spise. Her har vi en som spiser hele tiden. Jeg gynner på alkoholet. Glad dere! Superstar! Hvordan synes du det gikk? Jeg synes det gikk bra, jeg. Ja, hva var den nøle-greia der? Jeg trodde jeg gjorde feil, men jeg så på stakket på det så... Åh, men jeg vil se! Det går bra. Jeg synes du var flink, jeg. Men jeg husker ingenting før og etter dansen. Jeg husker når vi sto utenfor bak her og bare... Og så går vi på, og så går vi av, og så går vi opp av her. Ja. Nå må du være den kjendisen her og ta bilder med disse søte barna bak. Åh, ja. Hallo! Da er hele programmet over, og Victor gikk selvfølgelig videre som vanlig, så det var kjempegøy. En solid tredjeplass, dritbra. Vi er kjempestolte av å få jobbe med Victor denne uka her. Skal vi ta et seiersrop, eller? Nå er det afterparty! Nå er vi på afterparty. Vi har line-up 3 bord på rad her. Så her står hele gjengen og tar oss en velfortjent øl. Jeg koser meg med ølen min. Du koser deg litt vel. Er du en stolt kjæreste, Kenneth? Der var du. Veldig. Jeg kunne ikke vært stolt av det. Nei!